gir jeg ordet til leder NSO, Oline Sæther. Tusen takk. Kjære landsmøte, kjære statsminister. Da jeg var 18 og hørte at en av vennene til broren min skulle studere en bachelor i ledelse, fnøs jeg. Studere ledelse var i alle dager. Jeg tenkte, ledelse er noe du gjør, ikke noe du studerer. Etter 5 år med ulike lederverv i studentpolitikken og 9 måneder som NSO-leder, har jeg definitivt endret mening. Ledelse er et fag. Noe du kan lære, studere og forske på, og en ettertraktet kompetanse. Politisk ledelse er også et fag. Og politisk ledelse vil jeg påstå noe vår gjest i dag vet ganske mye om. Å være statsminister i Norge må være den vanskeligste og mest givende lederrollen en nordmann kan ha. Og Jonas Gahr Støre har hatt ledertrøya siden 2021. Og for første gang i historien tar han, men også første gang i historien, er det en statsminister som besøker NSOs landsmøte. Og vi gleder oss enormt til å få han opp på scenen om noen få strakser. I anledning hans besøk vil jeg gjerne høre statsministerens refleksjoner rundt en problemstilling som har holdt meg våken i flere netter mens jeg har vært NSO-leder. Kall det en nøtt, kall det en utfordring. Jeg har i hvert fall ikke funnet svaret på problemstillingen jeg nå vil skissere. I verden rundt oss stormer det. Norge, sammen med Europa og verden, ruster opp. Som en del av opprustningen er regjeringen tydelig på at vi investerer i beredskap og næringer som kan styrke vår forsvarsevne. Regjeringen jobber for at vi har riktig folk på riktig plass for å møte morgendagens utfordringer. Å ha riktig folk på riktig plass innebærer spesielt 2 ting. Vi trenger nok folk med relevant kompetanse. Samtidig som kompetansebehovet er enormt, er også Ola Borten Moes konstatering om at vi går tom for folk før vi går tom for penger, riktigere enn noen gang. Næringslivet, offentlige arbeidsplasser, politiske ledere, alle er samstemt. Vi trenger kompetanse. Og her kommer nøtten. For hvordan skal vi rekruttere folk til utdanningene vi har behov for? Samtidig som alle er enige om at kompetanseberedskap er en bærebjelke i Norges helhetlige forsvar, sliter vi nemlig med rekruttering til høyere utdanning. Selv om regjeringen etter forhandlinger med SV har sørget for å løfte studiestøtta over 2 statsbudsjett, ser vi at det ikke er nok. Studenter jobber mer enn før, og det går ut over antall timer vi bruker på å studere. Møter vi motbakker i livet, er vi ikke sikret gode velferdstjenester, fordi vår egen lommebok er trang, og studentsamskipnadene har fått betydelige kutt i bevilgningene til vårt velferdstilbud. Vi får stipend til å ta utdanning, men bare om vi fullfører en hel grad. Dersom vi innrømmer at vi har valgt feil og bytter studieløp underveis, vil det gi oss 0 kroner i stipend og kun et stort studielån. I dag la regjeringen fram 2 stortingsmeldinger som omhandler studenter spesielt. En om opptakssystemet til høyere utdanning og en om rekruttering til profesjonsutdanningene. NSO hadde forventet mer enn de puslete forslagene til tiltak som kom. I stedet for å foreslå endringer i opptakssystemet som hadde gjort det lettere å velge høyere utdanning, gjør regjeringen kun småjusteringer. For å øke tilgangen til utdanning slik at vi kan sikre kompetansebehovet, trenger vi politiske ledere som evner å gjennomføre tiltak som gjør utdanning mer tilgjengelig og mer attraktivt å velge, og ikke politikere som kun pirker borti et opptakssystem som for lengst er gått ut på dato. Norge trenger kompetanse og folk som tar utdanning, samtidig som realiteten er at studentlivet har et omdømmeproblem. Unge kvier seg for å velge utdanning fordi det vil innebære å leve i en mellomfase i livet der velferdsstaten bare verner om oss, dersom vi fullfører på normert tid, uten avvik. Så, statsminister, vi trenger å rekruttere folk til utdanning. Vi trenger at regjeringen tar grep for å sikre at det er attraktivt å studere. Og vi trenger politiske ledere som evner å gjøre noe med det. Mitt spørsmål til deg som Norges politiske leder
øverste politiske leder er derfor, hvilke grep vil statsministeren ta for å gjøre det attraktivt for folk å velge utdanning? Og med det spørsmålet vil jeg gjerne ønske statsminister Jonas Gahr Støre opp på scenen for å svare og dele sine tanker, og etterfulgt av statsministeren vil vi få andre delegater som også kommer opp for å stille spørsmål til statsministeren. La oss ønske statsministeren velkommen med en varm applaus. Ja, kjære alle sammen. Oline, takk for introduksjonen. Nå skal jeg også få ansvar med å sikre nattesøvnen din. Det er ingen liten oppgave. Jeg er ikke en mann for småjusteringer, folkens. Det er ikke det vi driver med i politikken. Vi tar store, alvorlige valg. Denne dagen er en dag fullt av store, alvorlige valg. Jeg skal komme inn på det. Men det dere ikke vet, at på vei inn hit så sa Oline at det var noe vi måtte gjøre før jeg kom inn her, og det var å spise en softis med henne. Og det, jeg misforstår ikke det til å tro at dere er softe, men jeg sa til Olina, har du når du spiser softis, kan du få sånn anslag av sånn brain freeze? Veldig vondt i panna. Så tenkte jeg, hvis dette er strategien for å få meg på talerstolen med brain freeze, så er det et studenttrikk som ikke jeg er kjent med. Men jeg synes det er veldig hyggelig og høytidelig å få møte dere. Jeg vil anerkjenne dere for den tiden dere bruker som tillitsvalgte, at dere stiller opp. Det er mange nye her som tar tak i dette tillitsvervet fra starten av. Det er en viktig del i samfunnet vårt. Og hvis jeg er den første statsministeren som kommer her sånn, så er det noe jeg virkelig setter pris på at jeg får anledning til å være. Så takk for invitasjonen. Så skal jeg bare begynne med å si at utfordringen som dere setter her, og som spørsmålet gjelder, det at vi må få flere studenter, bedre kompetanse og satse på det. Det er jeg helt enig. Vi har altså over 270 000 studenter i Norge i dag, og når jeg ser litt på tallene, så ser jeg at for 40 år siden, og det er omtrent da jeg var student, jeg var utenlandsstudent i mesteparten av min tid, da var vi 100 000 studenter. Og det var altså ikke steinalderen, for å si det sånn. Det er i nyere tid, vil jeg si det sånn. For 60 år siden var det 20 000 studenter. Og jeg vil bare dvele litt med det, fordi at hvordan er det vi bygger kompetanse og den kunnskapen vi trenger for å gjøre det med samfunnet? Det forteller to historier som har gjort inntrykk på meg. Den ene er en jeg ofte forteller fra mitt eget parti, fra Arbeiderpartiet. Og det er de som var ledere i dette partiet før meg. De kom fra en bakgrunn hvor de ikke hadde noen kompetanse i form av formell utdanning. De hadde ganske brutal livskompetanse, men de hadde altså ikke fått skolegang utover det helt minimale. En av dem var Trygve Bratteli. Han drev hvalfangst i Sør-Ishavet som ungdom, fikk 7 års utdanning, satt i konsentrasjonsleir under krigen, et brutalt liv. Men han var på 1950-tallet finansminister i Norge. Og da han satt i Finansdepartementet, med alle de beslutningene de tar, så sa Trygve Bratteli, han sa ikke så mye, for han var en mann av få ord, født i Tønsberg-regionen, for øvrig, Nøtterø, så sa Trygve Bratteli, her i departementet kan jeg ha 2 jobber, statsråd eller bud. Alt imellom har ikke jeg kompetanse til. Det er ganske flott sagt. Men det som var spesielt med han, det var at han og hans generasjon politikere, de brente for én ting, tror jeg, mer enn noe annet. Og det var at deres barn og barnebarn og oldebarn skulle få den muligheten de ikke fikk. Så på den tiden hvor vi snakker om for hans del, så tror jeg det ikke var 20 000 i høyere utdanning, da var det kanskje 10 000. Og nå er vi altså opp under 300 000. Så det er den reisen vårt land har vært igjennom. Så la oss bare ha med det perspektivet. Det er det ene jeg vil si innledningsvis. Det andre er at vi har jo nå fått utdanning tilgjengelig, og jeg vet at det er en utfordring vi må jobbe med hele tiden, lik rett til utdanning. Men vi er ganske nære det å kunne si at nå er utdanning tilgjengelig for det brede lag av befolkningen. Og så vil vi at utdanning skal også lede til å kunne være den helt fremragende type forskning og kunnskap. 2-3 dager siden så var jeg på et kveldsarrangement i Norsk Vitenskapsakademi med de fremste forskerne i Norge.
De som, to av dem hadde Nobelpris, Moser-ekteparet fra NTNU, som driver med hjerneforskning, helt på toppnivå i verden. Og der var det Maj-Britt Moser, en av de to som har vunnet Nobelprisen. Hun sa det at jeg er født sosialist, sa hun. Men jeg tror på at det må være lite, elite i forskning. For du må ha de aller, aller beste til å få frem de aller, aller beste resultatene. Og da sa jeg til henne i mitt innlegg at jeg er ikke født sosialist. Men jeg er blitt sosialdemokrat. Og det er fordi at jeg tror at det som skal til for at du får elite i forskning som skal virkelig bringe kunnskap innen medisin, innenfor nye næringer, innenfor de grønne skiftene og så videre, så må du ha lag. Du må komme fra et sted, du må være en del av et fellesskap. Og jeg, i januar i år, så var jeg med å dele ut priser på idrettsgallaen oppe i Trondheim. Og da kom det jo priser til liksom de beste innenfor de ulike idrettsgrenene. Og det som slo meg da var at alle de som gikk opp på talerstolen og tok imot prisen og takket, de sa at det begynte med laget. Og det er fortsatt slik at de vi er sammen med er de som skaper de store resultatene. Så når dere er studentledere, dere er tillitsvalgte og dere er studenter, så mener vi skal ta med den lærdommen. Vi er mange, vi ønsker å bli flere, og studietiden er en utrolig viktig og formende tid for utdannelse og dannelse, kunnskap og modning, pensum og personlighet, og så vil jeg legge til karakterer og karakter. Fordi karakterer er jo noe dere er opptatt av, vi er opptatt av, foreldre er opptatt av, omgivelser er opptatt av, det teller for å komme videre og få jobbene. Men jeg har lyst på, dette er ikke for å være gammeldags, jeg tar gjerne en softis til, men glem ikke karakteren. Og da skal jeg ta et lite bare sånn mikrohistorie på det. Tenk på det. Hvis du inviteres i en bursdag til en som fyller 25 eller 30 eller 35, og så skal du holde en tale til jubilanten. Alle vi, sånn var det for meg også, går og tenker på karakterene, CV, hvordan skal det se ut, hvordan fremstår jeg. Men den talen du skal holde i den bursdagen, vil den handle om CV'en til personen? Eller vil det handle om hva slags type den personen er? Er det en trivelig person? Kan jeg stole på henne? Er det ok å reise på helg med han? Karakteren. Så i alt karakterjaget, og det er reelt, det skal vi ikke snakke bort, så tenk på karakteren, ta med den. Jeg har bare lyst på å si det, for jeg har møtt alt for mange mennesker med gode karakterer og veldig dårlig karakter. Og så kan vi ikke ha det. Dere, NSO, setter studentenes saker på dagsorden. Og dere er en tydelig stemme, og jeg tar imot de budskapene, både når de er fornøyd og heier på oss, og når dere ikke heier på oss og sier klart ifra. Det er en fin ting i demokrati, og en ting som å være politisk leder, er at du for å trives med å være politisk leder, så må du også finne glede i den kritikken og i den kjeften. For det er demokratiets egenart at vi er forbedrer gjennom de innspillene vi får, og at det er representanter. Tenk dere naboland vi kjenner til nå, andre land i verden, hvor altså folk blir fengslet, drept, hvor de ikke er studentledere, fordi det ikke er mulig å være tillitsvalgt. Å snakke opp mot den som er over deg, enten det er på lærerstedet, eller det er i landet, eller hvor det måtte være, det er ganske fryktelig. Så jeg igjen vil takke dere for at dere er tillitsvalgt og tar den jobben. Så skal jeg kommentere disse to meldingene vi har lagt frem i dag. Småpuslete ting. Det der må jeg grunne mer på. Vi har jobbet jævlig mye med den meldingen. Og så kommer jeg her, og så er den småpuslete. Det går jeg. Men bakgrunnen for dette, folkens, det er jo at opptaksregelverket var blitt uoversiktlig og veldig komplisert. Et eksempel, de mange tilleggspoengene, 14 kunne du få, de var slik at de jo i mange ganger drev opp poenggrensen for hva som skulle til for å komme inn på et studie. Og det betydde senere studiestart for mange. Og ikke bare det, men det betydde at veldig mange andre sektorer i samfunnet meldte seg på og sa at hvis de har fått tilleggspoeng, så må jo også vi få tilleggspoeng. Slik at det er et utrolig sånn inflasjonsdrivende på det. Så vi har ønsket å rydde opp i det regelverket. Det har vært et utvalg som har jobbet med det. Og det var 14 tilleggspoeng tilgjengelige. Nå er det 3. Det er ikke små justeringer.
Det er en ganske stor justering vi har gjort. Vårt mål er å innføre endringer som gjør det enklere og mer rettferdig, og sørge for at flest mulig kommer raskt i gang med utdanningen. Og da har vi altså villet avvikle tilleggspoeng for alder, høyere utdanning, fagskole, folkehøyskole og språkfag. Jeg ser allerede i dag at det er kritikk fra de ulike sektorene som har likt de poengene. Og jeg kan skjønne at folkehøyskole er veldig bra. Jeg håper mange velger å gå på folkehøyskole. Men igjen, hvis vi skal ha til folkehøyskole, hva da med fagskole, hva med den retningen og så videre? Det blir et veldig uoversiktlig system. Vi foreslår å videreføre da tilleggspoeng for realfag. Det mener vi er overordnet viktig for å ivareta den kompetansen videre. Og militær førstegangstjeneste, men vi halverer dem. Og som dere har hørt kanskje meg si tidligere i dag, hvis dere har fulgt med på andre ting, at vi ønsker å øke antall vernepliktige i forsvaret med 4-5 000. Det er en plikt vi gir folk, og da mener jeg det er en del av den samfunnssolidariteten at vi opprettholder det. Vi erstatter kjønnspoeng med kvote for kjønn. Det tror vi er mer moderne. Og så avvikler vi karakterkravene for sykepleierstudiet, som vi sier liksom at du må ha den karakteren for å kunne komme inn. Det er fortsatt karakterer som kommer til å avgjøre om du kommer inn, men vi har stor mangel. Vi trenger å ta inn flere, og så har vi tro på at de utdanningene er så gode at de frambringer gode og trygge sykepleiere av begge kjønn. Heia flere menn i sykepleie, det er veldig viktig for at vi skal komme videre. Og så viderefører vi muligheten for å forbedre karakterer. Det var jo et forslag at man ikke kunne gjøre det. Noen mente at det må vi slutte med, at du skal liksom ta opp igjen, kontinuere, som man sier, konte. Men det må være et prinsipp i vårt samfunn at du får en ny sjanse. At du har muligheten til å forbedre. Så innfører vi ikke en nasjonal opptaksprøve, altså en nasjonal opptaksprøve som gjelder alle steder, men vi åpner for at dette kan man gjøre lokalt, i kontrollerte former, og prøve ut det. Det er hovedtrekkene i den meldingen. Så er det profesjonsmeldingen. Og dere peker jo NSO ofte på at utdanningskvaliteten må være høy, og det er jeg enig i. Men med høy kvalitet så følger jeg det dere skriver om at den skal være forskningsbasert, studentsentrert, arbeidslivsrelevant og internasjonalt orientert. Det er gode kriterier. Men opptaksmeldingen, som jeg nevnte, skal gjøre det enklere å komme i gang med studier, så skal profesjonsmeldingen handle om å styrke kvaliteten og relevansen av noen av de viktigste yrkene vi trenger for at samfunnet vårt skal fungere godt, sykepleiere, lærere og ingeniører. Og der er bakgrunnen den, som mange har påpekt, at profesjonsutdanningene er blitt for teoritunge. Og når jeg sier det sånn, så er det jo at ideen med utdanning er jo kunnskap, og en del av det er teori, men det vi ser nå og har erfart, at det kan bli for mye av det. At kvaliteten kan gå ned hvis teorien går opp. Og det er ganske mange som har problemer med den linken der. De måler kvalitet i mengde og teori. Så på bekostning av erfaringskunnskap og praksis, så er det behov for å gjøre endringer. Vi trenger altså begge deler. Profesjonsutdanningene skal bygge forskningsbasert kunnskap og erfaringsbasert kunnskap. Det blir jo egentlig viktigere og viktigere i et samfunn hvor teknologi endrer seg hele veien. Da jeg studerte, så lærte vi det at en utdanning varer jo bare en 5-10 år, så må den fornyes. Og det er omtrent det samme vi sier i dag, eller kanskje enda hyppigere skifter. Så vårt mål er å styrke den erfaringsbaserte kunnskapen, gi fagmiljøene større handlingsrom og gi flere muligheter til å utdanne seg til disse yrkene over hele landet, med fortsatt høy kvalitet. Dere, mange av dere kjenner de to meldingene, men dette er hovedgrepen i den. Det er store og viktige saker, og nå skal de til Stortinget. Så der skal de jo behandles, og vi er mindretallsregjering, så der må vi få flertall med partiene som er der, og dere kommer sikkert til å bli innkalt på høring til å gi dere syn på det. Det er sånn det er. Noen få korte ord til slutt på spørsmål som dere har stilt og som dere har her. Det ene er jo et åpenbart tema, økonomi. Og la meg bare si det sånn, jeg ønsker å jobbe for en trygg studentøkonomi som gjør det mulig at studentene kan prioritere tid til studier som hovedaktivitet og ikke må leve arbeid på utsiden som gjør både studiene slitsomme, dagene vanskelige og det er vanskeligere å gjennomføre på normert tid. Hele ideen med opptaksmeldingen er jo at vi skal bidra til at man kan gjennomføre studier på normert tid og komme i gang med dem innen rimelig tid. Og da er selvfølgelig studentøkonomi viktig. Og det er krevende, jeg forstår og ser det, når vi også er inne i dyrtid.
som treffer alle. Og det er sånn som i pandemien, at den som på en måte er mest sårbar for noe før en sånn krise, blir mest sårbar under krisen, enda mer gjennom det. Så dere studenter er utsatt. Vi har neste studieår økt basislånet med over 25 000 kroner siden vi tiltrådte, og studenter som akkurat har fått barn får hele økningen som ren stipend. Men det er flere ting vi kan gjøre på økonomisiden, og vi har det oppe hele veien og ser hvordan vi skal gjøre det i prioriteringer i et statsbudsjett. Den største enkeltutgiften er knyttet til husleie for de aller fleste, og vårt mål om å bygge 3000 nye studentboliger, det står fast. De trenger å bygge studentboliger, og byggebransjen trenger oppdrag, og dette er noe vi er opptatt av å kunne gjennomføre. Og så er det bare sånn, dette er et kjedelig svar, men det viktigste vi kan gjøre nå, det er å jobbe for å nå det vendepunktet i norsk økonomi, at prisstigningen avtar og rentene går ned. Jeg vet ikke hvor mange av dere som har kommet dit i livet at dere begynner å ta opp ordentlig med lån i forhold til bolig og andre ting. Og det er klart at nå med de rentene vi har nå, så svir det. Og kanskje er det sånn at dere egentlig kommer ikke fra den generasjonen som tok lån da det var nesten null rente. Dere har erfart at renta er på vei opp. Jeg vil ha renta ned. Slik at alt vi gjør i økonomien nå handler om å få til det, at prisstigningen avtar, og så rentene går ned. Det er viktig. Det andre temaet jeg vil være innom er helse og psykisk helse. Et stort og viktig tema. Vi leser altså at 1 av 3 studenter sliter psykisk, og det er et mangefasettert bilde om det. Jeg kan ikke opphøye meg til å si årsakene til det. Vi har en opptrappingsplan for psykisk helse i denne regjeringen, hvor vi altså over 10 år skal bruke 3 milliarder kroner mer på gode tilbud. Og da tror jeg det handler om å grovt si 2 ting. I de tilfellene handler det om psykisk sykdom. Altså du virkelig er syk, så må du jo ha behandling i sykehus og profesjonell oppfølging. Men veldig mye av de 1 av 3 er ikke psykisk syke. Men det er opplevelse av ganske store belastninger i hverdagen, stress, angst og en sammensatt bilde. Og da er det viktig å få tidlig hjelp. Tidlig og tilgjengelig hjelp gjennom det vi begynner med i skolene med skolehelsetjeneste og tilgjengelig helsetjeneste, råd og veiledning og assistanse underveis. Det skal vi være opptatt av å kunne gjennomføre, og det vil vi også veldig gjerne gjøre med dere. Og studentenes helse står høyt på den dagsorden for psykisk helse og den planen vi har. Så vet jeg helt til slutt at dere har vært opptatt av utenlandske studenter i Norge og norske studenter i utlandet. Vi innførte studieavgift for studenter fra land utenfor EØS og Sveits fra i fjor høst. Det var ikke noen enkel avgjørelse å gjøre det. Det hadde vært veldig fint å kunne opprettholde det ganske store norske unntaket sammenlignet med andre land, med å opprettholde det som var. Og vi har blitt kritisert for det, og det har jeg notert. Men jeg vil si at med det vi gjorde, så er Norge sånn stort sett på linje med andre land. Og samtidig skal vi ivareta de utenlandske studentene som ellers ikke har mulighet til å ta utdanning. Vi har innført stipendordning for studenter fra det globale sør, med virkning fra høstsemesteret i år. Det vil omfatte om lag 200 studenter årlig. Og det er bra at det fortsatt er tilsig av internasjonale studenter til Norge. Det er bra for studieplassene våre. Så er vi blitt kritisert for å gjøre det vanskeligere for nordmenn å studere i utlandet. Vi ønsker at nordmenn skal studere i utlandet. Vi har sammenlignet med andre land en ganske høy andel. Ikke nødvendigvis hele studiet, men deler av studiene som er i utlandet. Det er bra. Og vi har også redusert stipendandelen for skolepenger i utlandet til om lag 40%. Og jeg vil ikke overdrive konsekvensen av dette, men det er ikke en god økonomisk nyhet, det kan jeg forstå. Men vi er altså, dette vil stort sett gjelde studenter som tar en hel grad, eller i land som krever veldig mye skolepenger. Men også på dette nivået så kommer vi omtrent på nivå med andre. Så vil jeg si helt til slutt en melding vi også har lagt fram, som det er verdt å nevne. For det kommer til å omfatte studietiden og det som heter. Vi har lagt fram langtidsplan for Forsvaret. Og jeg skal ikke dra hele den historien i dag, dere kan lese om det på nett, det ligger ute nå. Langtidsplanen er også sluppet som podcast, folkens. Jeg vil særlig avertere for innledningskapitlet, for det leser jeg. Det er svært bra lest. Men for å snakke alvorlig, vi er i en sikkerhetspolitisk situasjon hvor noe snur.
Vi har altså siden slutten av den kalde krigen høstet en fredsgevinst. Vi kunne bruke mindre på forsvar. Og så har vi vært i en overgangstid til at vi nå ser veldig klart at vi er nødt til å betale en større forsikringspremie. For det aller viktigste for alle ting, for de som studerer, for de som jobber, for de som har barn, for de som er barn, nemlig at vi har fred, sikkerhet og trygghet ved grensene våre. Dette er ikke eksakt fag, og jeg er enig, Oline, også her trenger vi veldig mye kompetanse for å vise hva er riktig. Og forsvar i Norge er et høykompetansefelt. Vi skal ansette 4-5 000 flere i forsvaret til jobber, og vi skal ta inn 4-5 000 flere i verneplikt. Og vi kommer til å bruke betydelig mer penger på forsvaret i året fremover. Så vil jeg si, vi er et land med økonomisk handlekraft og muligheter og statsfinanser til å kunne gjøre dette uten å si at det vi skal bruke mer fra forsvar, det skal vi ta fra sykehusene og skolene og kommunene og studentene. Vi skal opprettholde en sterk velferdsstat fortsatt. Det kan vi gjøre med det vi skaper av verdier og det vi har på bok. Men vi skal altså i de neste 12 årene bruke betydelig mer penger for å ha det forsvaret som gir oss den tryggheten. Og jeg synes det hører med å si det her, fordi at vi skal være med på å betale for det sammen. Og når vi prioriterer dette, så betyr det ikke at vi prioriterer bort andre ting, men det får selvfølgelig betydning for hvordan vi kan prioritere andre ting. Så det er det jeg vil si til dere, og så heier jeg på resten av denne helgen. Dere skal ha mange vedtak, dere skal ha valg. Jeg har fått råd fra insider om at ikke si noe om valget, for det kan alltid skje mye rart her. Så da råder jeg deg til å ta en softis dere også, så sier jeg takk for oppmerksomheten. Tusen takk, statsminister, for de ordene. Vi har flere som gjerne vil stille spørsmål til deg, og vi tenkte at vi skulle starte med de tre lederkandidatene som nettopp skal stille til valg i morgen. Og da har vi gjort det slik at Jens Bartnes skal få lov til å starte og stille spørsmål, så om han kan komme til scenen, så får du første spørsmål her. Yes, virde landsmøte og kjære statsminister. Jeg tenkte jeg skulle starte med et spørsmål som går på noe som var inn på slutten av innlegget ditt. Skolepenger for internasjonale studenter i Norge. Du sa selv at du har tatt det meste av utdanningen din i utlandet. Jeg skulle ønske jeg kunne ha sagt at jeg også har hatt et utenlandsopphold, men det kom en pandemi i veien for det, så det ble ikke noe utveksling for min del. Men du sa at gjennom å innføre skolepenger for internasjonale studenter, så er Norge på linje med de andre landene rundt oss. Det er jeg uenig i. Det er sånn at måten loven er skrevet på gjør at norske institusjoner priser seg betydelig høyere enn våre naboland. Det fører til at internasjonale studenter som har lyst til å studere i Norge og som har råd til å betale for det, heller velger å studere andre plasser enn å komme hit, rett og slett fordi det er dyrere å være her. Det betyr jo at vi får mindre internasjonale studenter her. Det har vi sett ved høstens opptak. Så spørsmålet er egentlig, hva tenker statsministeren at vi kan gjøre for å legge til rette for at flere internasjonale studenter kommer til Norge, gitt at skolepenger har kommet for å bli? Takk. Ja, altså, igjen, når du skal sitte og lave statsbudsjett og prioritere, så er det jo en enormt lang liste av områder du ønsker å styrke og som du ønsker mer av. Dere kommer med deler av den lista. Og da må du se etter, er det noen steder hvor det er rimelig mulig å knipe inn noe. Og igjen, de aller fleste stedene du da velger å måtte, hvor du kan knipe inn noe, så er ikke det noe du sier at er lett og spesielt hyggelig å gjøre, men det kan være likevel innenfor det som er rimelig. Og jeg mener at dette var det rimelig og mulig å gjøre. Andre land har gjort noe av det tilsvarende. Og så tror jeg at vi har muligheten fortsatt til å tiltrekke oss studenter utenfra, fordi det er høy kvalitet ved norske læresteder. Det er høy sosial kvalitet ved norske læresteder. Studietiden er mer inkluderende enn i mange andre land. Det har jeg litt erfaring fra selv. Og at det tross alt er økonomisk lagt til rette for en del grupper som har spesielt vanskelig økonomi, at de får støtte. Men dette får vi jo da evaluere underveis. Vi er for internasjonalisering av utdanning, både ved at du kan reise ut og ta utdanning,
og ved at den hjemlige utdanningen har et internasjonalt preg. Så det at lærestedene bidrar til det, og sånn som jeg erfarer møter med våre læresteder, så prioriterer og vektlegger de det. Og da må de se etter andre måter de kan gjøre det på, enn å si det at det skal være et gratisprinsipp for absolutt alle. Takk for svar. Da har vi neste lederkandidat, og det er Kaja Hovdenak. Kjære landsmøte og kjære statsminister. Hei, Jonas. Først og fremst så vil jeg si at vi er utrolig glad for at Norges statsminister kommer og besøker vårt landsmøte. Det er her vi samles for å representere studentbevegelsen hvert eneste år. Og det betyr veldig mye for oss at Norges statsminister kommer hit for å besvare våre spørsmål. Og hvis jeg da skal få komme med et spørsmål til deg, så må det selvfølgelig handle om studiestøtten. Og jeg vil at vi alle skal se litt rundt oss, og at du også, Jonas, skal se litt på alle de som sitter her. Fordi vi kommer fra ulike høyskoler og universiteter i hele Norge, og vi representerer 270 studenter. Heldigvis representerer vi litt mer enn 270 studenter. Vi representerer 270.000 studenter. Og vi har et samlet studentkrav, og det er å knytte studiestøtta og øke den til 1,5G. Det er ingen sak som betyr mer for oss studenter enn studiestøtten, nemlig fordi den er så viktig. Det er ingenting som heller gir oss muligheten til å fokusere på studiene våre, enn at vi får økt studiestøtten, at vi slipper å være stresset over å betale husleia vår eller andre regninger. En god studiestøtte, det reduserer forskjeller, og det gjør at alle, uavhengig av hvilken bakgrunn vi kommer fra, får muligheten til å ta høyere utdanning. Og det vet jeg er viktig for deg og for din regjering. Og det viste dere ved å gi oss et historisk løft i høst med 10% økning på studiestøtten vår. Det er vi veldig glade for. Men uten at studiestøtten knyttes til G, grunnbeløpet i folketrygden, så faller vi studenter likevel økonomisk bakpå hvert eneste år når prisveksten i samfunnet den vokser og vokser og øker, mens vi står på stedet hvil. Så nettopp derfor så ønsker jeg å stille deg spørsmål, Jonas, om rett og slett, vil du og vil din regjering feste studiestøtten til G og sørge for at det gjennomslaget som du ga oss ikke rett og slett viskes ut med tiden? Tusen takk. Takk, Kaja. Jeg er jo glad for at du anerkjenner og ser og sier at vi økte den støtten ganske tydelig nå. Vi gjorde grep i forhold til en del studentsammenhenger når det gjaldt strømstøtte, da det sto på som verst. Vi har gjort grep i forhold til de med barn. Hvis du har barn, så får du omgjort lånet til stipend, og så videre. En del ting der, også basert på innspill fra dere. Jeg er klar over det punktet med å knytte det til G. Og så kan jeg ikke gi noe signal annet på at vi er klar over det, men jeg vil si at når du understreker viktigheten av å gjøre det, så er det fordi, som du sa, at den økningen du får ikke liksom fisler vekk når prisstigningen er der. Og det er jeg enig i, og mitt viktigste bidrag til det er å sikre at den prisstigningen ikke visker vekk. Få den ned. Og det som traff oss, ikke sant, høsten 2021, da vi tok over, så hadde renta begynt å gå 3 uker før vi kom i kontorene, eller 4 uker før vi kom i kontorene, og så har den gått 14 ganger siden, fordi dette var tiden etter pandemien, og verden gikk fra null renter oppover. Vi gikk fra strømpriser på 20 øre kilowattimen til ja, en krone eller to eller tre, fordi det ble krig og gass og alt som drev strømprisen opp for alle, måtte finne penger til det, og vi fikk inflasjon tilbake. Og jeg sier det tilbake, for vi har ikke hatt inflasjon på den måten i Norge siden slutten av 80-tallet.
Vi har fått det ned mye fortere enn noen gang tidligere i historien når et sånt kraftig bølge kommer. For den kommer jo ikke bare i Norge, men den kommer også for det vi importerer. Halvparten av det vi bruker kjøper vi fra utlandet, og når prisene stiger der, så stiger det inn i Norge også. Så det aller viktigste jeg kan gjøre også for studentene, det er å fortsette å få den prisstigningen ned. Slik at de 10% økningene har større, er mer reelt verdt enn noe annet. Jeg mener jo at alle har fortjener å oppleve det på kjøpekraften, at ikke den da fisler vekk. Men jeg skal ta med meg det kravet dere fremmer om å knytte den til G. Det har jo tidligere vært liksom ulike typer krav på det, om å innføre den 11. måneden og forhold til barn og så videre. Så det budskapet jeg har hørt, og så er det bidraget jeg virkelig kan love å gjøre, det er at vi skal få prisstigningen ned, slik at de pengene dere får faktisk er mer verdt. Tusen takk for svar. Da har vi den siste lederkandidaten, Carl Magnus Nyeng. Kjære landsmøte, statsminister, takk for at du kommer hit. Her sitter ikke bare folk som skal være med og kanskje styre Norge i fremtiden, men det har sett også det som skal bemanne Norge i fremtiden, så du sitter foran en viktig gjeng. Så mitt spørsmål til deg, statsminister, er du har jo lagt frem boligmeldingen, der dere peker på flere og trygge studentboliger som element i et trygt og godt leiemarked. Det er noe vi i salen her er veldig enig i. I tillegg er Norsk studentorganisasjon overbevist om at rimelige studentboliger kan ha en kostnadsregulerende effekt på det kommersielle markedet. Det gjør at studentboliger kan være et gode for flere enn kun de studentene som bor i dem. Men for at den kostnadsregulerende effekten skal inntreffe, så må det finnes nok studentboliger og nok boliger generelt. Som du nettopp sa, så har regjeringen som mål å bygge 3000 studentboliger i året, og dere har vist vilje til å bevilge penger til bygging. Men fortsatt står tallet på antall studentboliger som får tilskudd på 1650. Det er flere årsaker til at studentsamskipnadene ikke bygger flere og rimeligere studentboliger. Mangel på rimelige tomter, lang byggesaksbehandling og en alt for lav tilskuddssats er noen av de største utfordringene. Hvordan vil regjeringen sørge for å åpne sitt eget mål om å bygge flere studentboliger? Takk. Det står fast, det er 3000 boliger. Vi hadde i 2023 over 3000 hybelenheter under bygging. Men det er jo ting som tar også noe tid, så det er ikke en årlig sak. I år har vi tildelt 657 millioner kroner til bygging av studentboliger. Så er jo dette noe som henger sammen med Husbanken og med reguleringer. Nå har vi jo i endringer i Husbanken, i denne boligmeldingen som du viste til, utvidet muligheten for startlån. Ikke bare til de som er vanskeligstilte, men også til førstegangskjøpere yngre. Så det er tiltak på finansieringssiden. Men det er klart at det er jo for å bygge disse boligene og finne tomter til det, reguleringer til det, og at samskipnadene gjør det. Så det er et samspill som vi skal jobbe for, men det er målet vårt. Vi har det i programmet, og i din grad mulighetene er der, både på økonomi og regulering, så skal vi nå det målet. Tusen takk. Da har vi Elisabeth Hoksmo Olsen, som skal stille et spørsmål om oljeforskning. Kjære landsmøte, jeg skal sette den her litt ned, og kjære statsminister. Jeg heter Elisabeth og er studentleder på Universitetet i Oslo. I helga så skal vi vedta en ny forskningspolitisk plattform her på NSO-landsmøtet. Og akademia har jo en sentral rolle i den grønne omstillingen. I sentralstyrets innstilling til ny forskningspolitisk plattform, så står det at samtlige utdanningsinstitusjoner må jobbe for at alle deler av deres aktivitet er preget av bærekraft. Fra forskning og undervisning til ledelse og drift. Og i den forbindelse så lurer jeg på, mener du at alle norske utdanningsinstitusjoner bør stoppe med all petroleumsforskning? Det svaret kan være veldig klart. Nei.
Men Elisabeth, det er et viktig spørsmål, for du stilte spørsmålet, mener du at alle skal stoppe med petroleumsforskning? Det mener jeg er nei. Men vi er nå i en overgang til fornybaralderen som krever enormt mye av. Så jeg tror veldig på, og jeg synes jeg ser det i hverdagen, at vi går over i det fornybare, for å si det på litt billedlig vis, på skuldrene av det vi hadde før. Når jeg besøker norske arbeidsplasser, så møter jeg folk på min alder, så spør jeg, hva er du utdannet som? Jo, jeg er petroleumsingeniør, eller jeg har tatt fag innenfor det fossile. Hva jobber du med nå? Jo, nå jobber de med fangst og lagring av CO2, hydrogenløsninger, havvind, solkraft, nye løsninger. De tar med seg den kunnskapen videre. Og behovet for forskning innen de fornybare kommer til å være helt betydelig. Vi er i overgangen ut av fossil og inn i fornybar. Men jeg vil jo synes det er en veldig fordel at vi kan få det vi fortsatt driver fra norske plattformer av olje og gass, at det har dyktige folk som får ned utslippene på de plattformene. Vi har mål om 50% kutt i utslipp fra norsk olje ut på sokkelen. Og jeg har reist nok rundt og vite at det er veldig krevende, og det er mulig. Men det er bare én ting som avgjør at det er mulig, og det er at det er folk som har forsket på det, jobbet med det, prøvet det ut med dyktige fagarbeidere og dyktige fagfolk. Så svaret mitt på det spørsmålet er nei. Jeg tror vi fortsatt på læresteder som har jobbet gjennom disse 50-60 årene vi har hatt olje og gass, fortsetter å ha kunnskap om det. Men husk på det, etterspørselen etter disse energikildene er på vei ned. Ressursene våre er på vei ned. Men det som er på vei opp er jo da det fornybare, og derfor må vi klare den overgangen. Tusen takk. Korte og tydelige svar, det kan vi like. Neste spørsmål er fra Ami Bolme, og etter Ami så har vi ett spørsmål til. Og takk for til statsministeren som tar seg tid til alle spørsmålene våre. Hei, kjære landsmøte og kjære statsminister. Mitt navn er Ami Bolme, og jeg er leder i studentparlamentet med Høgskolen i Volda. Som fremtidig grunnskolelærer ser jeg en spennende fremtid i utviklingen av kunstig intelligens, og hvordan vi da kan utdanne våre fremtidige medborgere. Og vi vet at dere kommer med en ny nasjonal digitaliseringsstrategi til sommeren, og jeg er nysgjerrig da på hvordan denne vil påvirke utdanningssektoren. Vil regjeringen legge til rette for satsing eller brems i utviklingen av KI? Takk. Dette er et kjempestort spørsmål. Vi satte i gang i fjor arbeidet med en digitaliseringsstrategi. Det gjorde vi oppe på NTNU i Trondheim, og da jeg satt der og vi gjorde dette, så var jeg allerede overbevist om at vi er nødt til å få et digitaliseringsdepartement med en statsråd. Det hadde vi ikke da, og det sto helt klart for meg at dette er ikke bare noe det er ikke bare å få en ekstra politiker inn til å være statsråd for en tid. Vi må ha et departement som ser helheten i dette i forhold til offentlig sektor og forvaltning, og spille på lag med næringsliv. For KI, med alle sine plusser og antageligvis ganske mange minuser, det må vi kunne mer om. Så jeg er helt overbevist om at utdanningssektoren må ta tak i dette. Det er jo et enormt bevegelig fag, med kunnskap som virkelig ruller på. Vi har flinke fagfolk på en del områder. Jeg ser jo i min regjering at KI anvendes jo i ulike sektorer, ikke sant? I helsesektoren, kommet langt allerede. Snakket om forsvar, der er denne teknologien også på vei inn, og en lang rekke andre. Så jeg tror det er viktig at våre læreinstitusjoner får øynene opp for det. Og så er det klart at du må jobbe fram hva er rett undervisning i et fag som beveger seg så fort som det gjør. Og da er jo også dette spørsmålet om det som er sånn helt den aller mest avanserte forskningen. Det vi har gjort på vår vakt er at vi har gjennom prioriteringen av forskningsmidlene satt av 1 milliard kroner over 5 år til forskning på KI, tverrfaglig. Det teknologiske til det juridiske. Hvilke rammer har vi rundt KI? Jeg mener at den potten der bør vi kunne øke ytterligere ved å invitere deler av det private inn og matche det vi gjør for å få opp nok penger til å være i front på forskning. Også fordi når vi snakker om norske læresteder, så er jo KI, her sier vi KI, alle andre steder så sier vi AI, for det er Artificial Intelligence, det er engelsk.
Men vi skal forsvare en liten språkkrets, så sånn ChatGPT skal også være tilgjengelig på vårt språk og på våre former. Så vi er nødt til å være i front på det. Så svaret på det er ja. Jeg tror det kan komme kanskje etter hvert noe mindre petroleumsforskning og noe mer KI-forskning. Det er en utvikling jeg tror norske studenter kan støtte. Siste spørsmål er fra Simen Randen. Velkommen. Yes. Kjære landsmøte, statsminister. Jeg kommer fra Nord Universitet. Sikkert ditt favorittuniversitet for øyeblikket. Men jeg skal ikke spørre deg om det nå, det skal du slippe her i dag. Men vi i NSO, vi er veldig opptatt av at alle skal ha like muligheter til utdanning. Både i Norge, men også i resten av verden. Likevel så har din regjering valgt å kutte kraftig i utdanningsbistand de siste årene. Hvorfor mener statsministeren at det er riktig å nedprioritere utdanning i det globale sør? Jeg vil bare minne om at du snakker til han som åpnet nordområdesenteret på Nord Universitet en gang i sin tid. Så jeg er veldig fan av det universitetet. Altså utdanningsbistand, som all annen bistand, som behovene i en verden som er urettferdig fordelt, er uendelig stort. Men også innen utviklingsbistanden så må vi prioritere. Og det vi har gjort er vel å opprettholde en ganske stor støtte til undervisningsformål i bistand. Men i lys av hva som har skjedd de siste årene, så har vi prioritert mer til helse i lys av pandemi, rettferdig fordeling av vaksiner, forskning på hva som skal til for å møte den neste pandemien, infrastruktur internasjonalt som gjør at fattige land ikke skal rammes. Og vi bruker mer ressurser på å støtte utvikling av fornybar energi i utviklingsland. Og jeg er for eksempel bruker en del tid av min tid som statsminister for noe som ikke har med norsk bistand å gjøre, men som er en stor internasjonalt initiativ som skal få bygget opp fornybar infrastruktur i de landene som nå er i vekst, for at de skal velge fornybar og ikke fossil. Så det er store prioriteter, og så kan du si at på den veien så hører jo utdanning selvfølgelig med. Men jeg mener vi opprettholder innenfor utdanning, matsikkerhet, helse, energi, en balanse som denne regjeringen har prioritert. Da går jeg opp hit for å si tusen takk for at du kom hit, Jonas Gahr Støre, for at du tok deg tid til å besøke Norsk studentorganisasjon sitt landsmøte. Og hvis jeg skal trekke en betraktning fra svarene dine på spørsmålene, så er det at studentpolitikk, den politikken som vi diskuterer og utvikler her på vårt landsmøte, det er ikke bare politikk som angår oss, det angår hele samfunnet. Og da er det flott at vi har en statsminister som viser det ved å komme hit og dele sine tanker med oss. Så tusen takk og hjertelig velkommen tilbake.